sammen, jeg bruker jo som dere vet å starte programmene veldig eksplosivt, og det skjer alltid noe i starten. Men i dag så tenkte jeg å ta det litt mer roligere. Vi tar dra til Risky Reels, og så får vi se hva som skjer der. Så litt mer roligere video, litt mer chillere video. Har tida til å slappe av litt mer, men i alle fall, jeg er veldig gira. Jeg har lyst til å høre på hva dere synes om det. Så da tar vi bare å hoppe av battlebussen. Halla bare, hjertelig velkommen tilbake til en liten ny Fortnite-video. Det er utrolig koselig og hyggelig å ha tilbake. I dag skal vi ta og lande med Risky Reels. Jeg vet at dette er Lloyd og Sara sin favorittplass, eller i alle fall blant annet en av dem. Så skal vi ta og lande her. Jeg så faktisk ikke noen andre som lander her, som er helt greit. Da får vi en for oss selv. Det går faktisk strålende også, for da får vi faktisk tida til å lute. Og skaffe oss en fin og rolig start. Det er sikkert noen av dere som også har savnet det også. Selvfølgelig vil jeg ha litt action på starten. Men det kan kanskje være greit innimellom. Eller kanskje her igjen den første gangen hvor jeg på en måte starter en fordel video ganske rolig. Vi får ha for seg på hvordan det går, om dere liker det eller ikke. Det blir bare veldig spennende. Vi kan fortsette å delta litt i kommentarfeltet på hva dere mener det. Om dere ønsker litt mer actionfull start, eller om dere liker en litt mer rolig start. Vi bruker litt lengre tid på å få oss en god start på starten her nå. Samle litt materialer. Lute litt andre, kose oss, hygge oss, og så tar vi etter sånn som det går, tenker jeg. Altså, en ting jeg kan si her for nå, det var jo ikke noe ting å klage på her, altså her fikk jeg jo veldig, veldig greit start. Start gear, altså jeg har jo et helt arsenal her i inventoryet mitt. Her kjører vi på med litt andre shield for å få 100% av det, noe som er faktisk knellende bra. Vi spinner opp her. På toppen her nå. Oi, opp. Tar den der, en liten kiste til, nydelig, oi, ok, ok, ok. Da snakker vi, vet du, da snakker vi en heavy blaster legendary, det er ikke småttig, ass. Det er søvende, ikke småttig. Risky Reels, veldig flott start, veldig, veldig bra. Her er en kebab-shop også, faktisk. Ja, hvor er det dere spiser kebaben deres? Nei, bror, jeg spiste kebab på Risky Reels-shoppa, så jeg mener det, eller bror? Nei, vent litt av det, her er jo kebab-shoppet, det her er jo burger-shoppet, jo. 70 kroner for en pølse? Hvem som betaler $70 for en pølse? Fy flate, det her er noe syk... $18 for en is? 99 for en kopp med kaffe? Jesus Christ, det er ikke noe rart at det ikke er folk her. Ikke engang spillere vil komme her og fight engang, for det er så dyrt her. Men en ting som jeg gjerne ønsker å meddele her nå, det er det at selv om jeg har 0 kills, har ikke skjedd en person. Det er under 50 stykker igjen, det er for å være presis, det er 37 stykker i snakkende stund. Jeg skulle si i skrivende stund, for jeg liker å bruke ordet. Men i snakkende stund så er jeg bare 37 personer igjen. Det er mindre enn halvparten. Så synes jeg at det er veldig, veldig greit å ha en sånn rolig start sånn her, altså. Ha litt en roligere match og games, det tror jeg faktisk er ganske bra innmellom også. For jeg liker å starte heavy. Dere vet jo at jeg bruker ofte dra til Tilted, ofte dra til Dusty, Salty Springs, alle andre på plassene hvor det er mest populært å dra. Hvor det er masse folk, masse action, men nå så var det faktisk superdig å bare ta litt enig lugnt. Så med det vi kan ta og gjøre da, det nå har jeg jo drøye 500 materialer. Det jeg kan ta og gjøre er at jeg kan ta Riften, og så får vi ta og se om vi finner noen spillere. Det tror jeg er en veldig, veldig god idé, for nå er jeg faktisk klar for et action. Nå har jeg hatt nok, nå har jeg hatt en rolig start, veldig, veldig fin og rolig start. Men nå er jeg klar for fight, ass. Skal bare ta en totem her, så skal jeg ta den her vakre og fantastiske kistene som ligger spredt rundt den. Åh, 103 er blitt, da. Fy flate. Altså, vi leker ikke noe, sier jeg bare. Vi leker ikke noe. Vi tar litt en risk, vi tar med bare den her. Altså medkitten får vent, beklager. Jeg vet ikke om jeg kommer tilbake til den heller, men vi får vent. Der, og så hopper vi rett i riften. Og så skal vi se, marker vi i midten. Og så er det på søke etter spillere. Hvor er, where are the players? Where are the people? Her er luta. Der er bygd en stairway to heaven. Kødden tror vi hele veien der for ingenting, så vi fikk sånn en person engang heller. Ok, men da drar vi i alle fall mot midten, altså... Det må jo være i alle fall mot midten, det regner jeg med. Kan jeg velge gitt og egentlig cappe litt i high ground immense? Kan jeg ta... Nei, jeg orker ikke å springe gjennom Dusty. Jeg vet ikke det, jeg tenkte jeg kanskje skulle dra gjennom Dusty og... Samle til den med Matt, så jeg er... 100% sikker på at jeg kommer til å vinne hver eneste byggefight som jeg kommer til å utfordre. Men vet du, jeg tror det skal være fint da. Vi lever litt på kanten nå, tenker jeg. Så lenge jeg får cappe og high ground her nå, mens det går nedover til salty. Så tror jeg vi er fine. Åh, våre første fiende jo. Står rett bak der. Han er med i fight. Det ser ut som han er i fight. Oi, enda med fiende. Ikke skjøp meg. Jeg vet at du er skjøp meg.
Ikke skjøtta. Jeg vet du lyst til det. Hvorfor i alle dager traffer liksom ikke eneste skuddet? Hæ? No forky. Hvorfor traffer ikke et eneste skudd på her, kompis? Synes jeg var super rart. Nå tar jeg Burlesen som takk, egentlig. Tar jeg Burlesen som... Som eneste raff. Det er faktisk ennå, det er faktisk ennå. Han er under press, han er under press. Da har jeg muligheten til å faktisk prøve å på en måte klare å ta ned en sandwich. Ok. Ok. Jeg har fått bygg. Det er jeg, vet du. To skudd. Dretten ikke. Jo, dretten. Men det var bare din sikte landing, noe som er ufattelig ditt. Og der har vi han ut. Sweet. Sweet, sweet, sweet. Og alt handler bare om å lese hvor spilleren drar han. Ja, vi elsker å lese hvor spilleren drar han. Nydelig. Tar du tann? Den vil jeg ikke gjerne ha. Jeg hater den der shotgunen her. Den er så forferdelig dårlig. Skjønner ikke hvorfor folk orker bæren i gang heller. Den er så rebba. Åh, jeg kjemmes liksom for den er så rebba. Åh! Hva er sjansen? Hva? Seriøst? Seriøst? Hva er sjansen? Hva er sjansen for det der? Det er stekt med Mats. Det er ingenting å klage på. Vi må innover med pitten som er veien der. Teit å komme seg litt over, ass. Det er teit. Har ikke noen rift, da. Jeg har ikke det heller, vet du. Og din er med tilted. Ei. Den er ikke artig. Den er faktisk ikke morsom i det hele tatt. Men her, vet du. Yes, jeg fant launchpad. Jeg bare ventet på det. Jeg håpet noen av guttene hadde det også, men jeg hadde dem ikke. Ok. Let's go. Let's go. Der har vi kiss, vet du. Der har vi kiss på nordvest. Digg. Han så meg, tror jeg. Ja, det skjer som om han så meg. Sikker meg at det ikke er noen folk bak meg. Det er ikke. Alt er reloada. That's good. Normal procedures. Og så er det på han. Altså, jeg skulle ha hatt noen granater eller noe sånt der. Skulle sett så hadde det. Var ikke akkurat sånn her det jeg tenkte den her, men ok. Var ikke helt sånn jeg tenkte den heller. Nei, vi får inn med det, men streken er god i hvert fall. Det synes jeg. Jeg får prøve å komme meg i hvert fall inn litt ned mot zonen. Nå får jeg bare ta og etterlatt han der. Så jeg er så irriterende at vi skal ha med oss en sånn tilskuer. Altså, du har ikke fått publikumsimitasjonsbillett igjen, eller du? Da vet vi at jeg kommer til å møte på kompisen her, da. Kompisen min her. My fighting buddy. Nei, vet du, nå snakker vi. Det har vært en non-hits. Og det er digg. Det er superdigg. Jeg kan ikke trikse her som kompis, da. Det trikset der kan jeg. Og det går ikke annet å lure han som vet om triksene. Det går ikke. Det var en som døpet akkurat av personen nå. Jeg er egentlig jævlig redd egentlig for å stå her, fordi jeg har hatt muligheten på at det kan komme ut noen her nå, jeg er ganske stor. Men jeg tror noen som det var rett utenfor her, så. Sånn, her for eksempel. Fullt mulig. Jeg vet ikke, 4 personer igjen, 3 kills, ikke noe veldig imponerende egentlig, i det hele tatt.
Kan du bare ta en liten pikk da? Jeg vil bare sjekke hvor mye han skade. Det er flott unna alt det. Sorry kompis, sorry. Det var meningen. Ok, ja ok. Ok. Men det før, jeg vil egentlig bare ha medkit da. Medkit takk. Thank you. Åh, den gullaren er faktisk ganske fin da. Den gikk ganske godt. Og 6 traps. Det er mye man kan gjøre med 6 traps her. Eller hva, kompis? Var det han da? Det var sikkert han. Ok, men da har vi den siste personen da. Har vi der? Ja! Hvordan klarer dere egentlig? Jeg skjønner ikke det der. Hvordan i alle dager klarer dere å på en måte ikke overleve, men... Liksom... Få til det der da. Det er for liksom ikke forstår. Kapam! Altså, jeg har liksom ikke så veldig mye å håpe. Jeg har lyst til å droppe det. Men... Åh! Sorry kompis, sorry. Men liksom, zoom kom. Beklager. Jeg skulle ha droppet det. Altså, det var meningen. Men zoom kom for fort. Beklager. Beklager. Namaste. Åh, oh, Gud, Jesus Christ. Men, i alle fall, jeg håper dere likte denne rolige videoen her. Det er litt uvant enn hva jeg på en måte gjør til vanlig. Men, i alle fall, det er en victory. Koste oss, det er kjempeartig. Håper du i alle fall likte videoen. Hvis du gjorde det, så legger jeg en stor tommel opp. Gjerne legger en kommentar i kommentarfeltet. Og så får du ta abonner på kanalen hvis du ikke har vært til å føre. Så snakkes vi. Ha det bra.